du klar for oddkamp, Daniel? Ja! Wow! Hvor lenge er det siden nå? Det er 2 år siden, tror jeg. Ja, det må være det. Ja, så det blir gøy. Ja. Den begynner om en halvannen time, ikke sant? Er du klar for kamp? Veldig. Veldig klar for kamp. Det blir gøy. Ja, jeg gleder meg. Vi skal sitte på den tribunen der. Den nye handicap-tribunen. Så har vi billetten på her. På telefon. Der. Da har vi kommet inn på Skagerrak Arena. Nå har vi kommet på den nye handicap-tribunen og ser veldig bra ut. Veldig bra utsikt, og kiosken er rett ved siden. Men nå skal vi på do først, så jeg skal vise dere etterpå hvordan det ser ut. Og selvfølgelig skårte Rosenborg rett før pause. Så nå er det 2-1 til Rosenborg. Jeg klarte ikke å filme. Kjære publikum, fra og med. Nå begynner kampen igjen, Daniel. Og ikke film, da.
er et poeng. Hallo. Ja. Fikk bare tak i en da, vi har to. Det går helt fint. Det er Daniel. Tusen takk. Yes. Tusen takk. Ta et ordentlig bilde. Nå er kampen ferdig, og vi er på vei ned i heisen. Og skal reise hjem. Hva har du fått nå? Jeg har fått en drakt av Joshua Kitolamo. Vi kommet oss hjem, eller vi har sovet litt grann, for vi filmer det her på mandagsmorgen. Ja. Så ja. Det gjør vi. Vi har kaffekopp, og det har vi. Skal slappe litt. En ting forresten. Jeg vil bare si at vi har fått kommentar igjen, så nå er det bare å kommentere. Bare å kommentere. Så mye dere vil. Drikker dere kaffe? Prøv det hadde vært gøy om noen kunne skrive masse gøye kommentarer. Ja. Bare skriv masse kommentarer. Ja. Men dere kan i hvert fall kommentere hva dere syns. Videoen. Ja. Og gøy det er å dra på fotballkamp igjen. Ja. Og selvfølgelig om dere drikker kaffe. Skriv ja. Skriv ja. Eller nei. Og så kan dere også skrive masse kule historier om hvorfor dere ikke liker kaffe, eller hvorfor dere liker kaffe. Ja, da sier vi ha det. Så gjerne del videoen med vennene dine. Gi en like og kommenter. Har du ikke abonnert på denne Simen, så kan du gjøre det nå og bli en del av dasene. Ha det!